Hei, hei folkens! Da skal vi ha en artig konkurranse. Til denne konkurransen så trenger du en spade, sånn liten en. Også en glassbolle med sånne her bomullsdotter oppi. Og så trenger du en glassbolle til, som etter hvert kommer opp på hodet. Og disse her bomullsdottene, det sauer. Og jeg som sitter her, jeg hyrden som skal få bomullsdottene fra denne bollen og opp i den bollen jeg etter hvert har oppå huet. Og da på en måte den innhegninga til sauene her da, og så det en ny innhegning der oppe. Så det jo viktig at hyrden ikke mister sauer. Du husker kanskje at Jesus fortalte om den hyrden som hadde mista én sau. Og da måtte han ut og leite, sant? Han leita og leita etter den sauen. Så nå kommer spørsmålet, hvor mange sauer klarer jeg å få ifra denne innhegningen og over i innhegningen oppå huet? Når jeg ikke ser noen ting, så jeg må sitte med øya igjen, og hvis du gjør det her hjemme, så kan dere ha et skjerf foran for eksempel. Jeg fant ikke noe skjerf akkurat her, så jeg må bare lukke øya. Og så det tre sånne spadetak som skal til for å få mest mulig av sauene over. Ok? Da får jeg hjelp her av min gode venn Thor. Og han skal da være den som holder den nye innhegningen. Så da teller jeg til tre. 1, 2, 3. Lukker øya og begynner. Da det en haug med sauer der. Da det en til. Nå kommer alle sauene. Ingen sauer må bli borte nå. For da må jeg ut og leite etter alle de sauene som blir borte. Det var tre. Da kan jeg lukke opp øya. Oi, hør det. Det var ikke så mange. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 sauer. Og her var det 100 som jeg skulle ha over. Men det jo fryktelig mange jeg har mistet her da. Og nå må jeg ut og leite etter alle de som jeg har mistet her. For denne konkurransen, den kan dere gjøre hjemme. Så kan dere ta en og en om gangen. Den som klarer å få flest sauer fra den ene innhegningen til den andre har vinner.